Da skal vi snakke om Newtons andre lov. Og den sier at summen av kreftene som virker på en gjenstand, er lik produktet av massen og akselerasjonen. Produktet er altså at man ganger massen med akselerasjonen. Den sier også at akselerasjon har samme retning som summen av kreftene. Så vi må huske på at akselerasjon er en vektor. Så for å definere en vektor så må man ha en skalarverdi, altså hvor stor er den, og så må man ha en retning. Og det er det man definerer i Newtons andre lov. Man sier at den har samme retning som summen av kreftene. Og så er det sånn at skalarverdien til summen av kreftene er lik massen ganger skalarverdien av akselerasjonen. Merk at Newtons første lov er et spesialtilfelle av Newtons andre lov. For i første loven så sier vi hva som skjer hvis summen av kreftene er null. Og det kan vi, hvis vi bruker Newtons andre lov og sier ok, summen av kreftene er null, ja, da betyr det at m ganger akselerasjonsvektoren er lik null. Og det betyr nødvendigvis da, siden m ikke er null, at akselerasjonsvektoren er null. Så da har vi ingen akselerasjon, og da har vi en gjenstand som er i ro.